Dette meg, som tar et av de 100 valgene vi tar hver eneste dag. Valgene blir et mønster som det livet man lever, men det klart at det finnes et mønster gjør ikke nødvendigvis valgene smarte. Så han kommer og slapp av. Han lånte resten av pengene som jeg arvet fra tanta min for å betale bilen, så... Har du lånt penger av deg også? Yes. Faen, han lånte 200 000 av meg. Penger jeg har tatt på huslånet mitt. Ja, da har vi tre. Jeg visste ikke at han hadde lånt av dere. Nei, men fy faen, hvis Rebecca får vite dette her, så kan jeg bare flytte ut. Vi hadde de pengene. Da jeg har brukt 8 år på skole, og jeg nekter å la dere to ødelegge dette her, skjønner du det? Han hadde 3,8 kilo kokain liggende i bagasjerommet. Så akkurat nå så det noen som har tapt 2,5 millioner, cirka. Glenn skulle hente et paket. Nu er varken paketet eller Glenn her, men det er du. Men du skal ta til pasienten vår! Faen, det helt jævlig at jeg sitter her og kan ikke gjøre en dritt. Bare hold deg livet, du, så skal jeg ordne dette her. Må du fucke opp alle sjanser du får, eller?